Norske kunsthåndverkeres temautstilling 2021 har tittelen Skog og et samarbeid mellom kunstfestivalen Greenlight District, Norske kunsthåndverkere Sør-Norge, Telemark Kunstsenter og Spriten Kunsthall. Begrepet eksperimentell skog bruker forskningsorganisasjonen om laboratorier som utfører langtidsforskning i relasjon til omgivelsene. Det er også gjeldende for rammen for dette prosjektet, som er utviklet i min egen lille skogsflekk ved atelieret. Der arbeider jeg med undersøkelser av materialet tre i relasjon til amorfe former. Skulptur i bøk blir utskåret med organiske repetisjoner som danner en form for bevegelse. Når man betrakter og følger disse bevegelsene, skapes en kontemplativ erfaring i møte med formen. Den estetiske opplevelsen av repetisjonene bidrar til en fremmedgjøring av det kjente og taktile trematerialet. Treet er ikke gjenkjennbart, selv om det har noe kjent ved seg, ikke minst trematerialet i seg selv. Ved bruk av lokale naturmaterialer forsterkes verkets forhold til omgivelsene. 297 kunstnere og kunstgrupper søkte deltakelse på utstillingen, noe som viser relevansen og aktualiteten i temaet skog. De 33 kunstnerne som ble antatt, viser hvilken bredde dagens kunsthåndverk utgjør, både i valg av materialer, tekniske ferdigheter og kunstnerisk uttrykk. Norske kunsthåndverkeres temautstilling er et viktig ledd i organisasjonens formidlingsstrategi, og har som mål å vekke interesse for kunsthåndverk i alle deler av landet, samt være til inspirasjon regionalt, nasjonalt og internasjonalt. Utstillingen vises i Telemark Kunstsenter og Spriten Kunsthall fra 17. september til 31. oktober.